lang. Yeah, Pedro Isaac. Oi. Rolig. Ja, Kristine! Bam! Ja, bedre, Sara! Spot! Yay! Og han går det. Han sa, og opp! Ja, Kristine!
É. スレッグゴーはいはいはいやーケブンさあ、おーどおいしおいしょ。あ、klarer meg uten takk. Jeg overlever. Ja, deilig. Klart det har. Bra tallet. Dobbel, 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 dobbel. Det er noe du blir født. Kom igjen! Og trykk! Hei! Hei! Hvordan er det, folkens? Det er gøy å se på alle andre gjøre gode ting. Og så må dere bare sitte og ikke gjøre noe. Ja. Kunne kanskje landa på beina i den dobbeltgear, så hadde du sluppet det. Dobbelt straka, og så hadde du sluppet det. Ikke brekke tåa. Jeg er klar! De er ikke klare. De får ikke lov til å være med. Ah, ja. Må hoppe ordentlig da. Viktig. Stopp. Ja, ok. Frida. Nå er verre enn det. Ja, det er deilig. Hun er sist på tevling. Ja, husk på ting. Face. Ta video på det. Vinne. Oi! Trykk. Ja! Ja, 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 ja. Kortere vei rundt enn det trippel pikertallet. Fortsett, fortsett, fortsett! Nei! Hvor teit var Tara på 1-10 nå? 11? 23? Ja, nå, se på han! Therese? Nei. Så funker ikke. Funker ikke konkurransen. Ok. Spenn opp. Oi! Ja. Ja, Tuva! Var det bare gå inn? Kommer den største kyllingen jeg vet om. Og den kommer til å trekke seg. Oi! Jeg trekker det tilbake.
Oi! Hei! Ja, ok. Kyrkja. Oi. Ja, kjærlighetssorg. Prøv Sara. Trykk. Ei, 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 ei. Det er veldig bra. Kjærlighetssorg. Kom så. Randy. Fan vad fan. Ja. Hej. Ja. Hanne. Stek ut fingrene. Jeg er bestemt nå. Har du tenkt å satse i tranta? Det var bedre faktisk. Ja, takk. Snap, snap. Nei. Dumper, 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 dumper. Trykk. Fornøyd da? Ja. Ja. Jeg er fornøyd. Jeg gjorde full av. Hei. Sånn, ja. Du gjør det. Ja! Kom så. God sats. God sats. Vent!